Du oppfører deg som om du 5 år gammel. Spar meg med det kvalme barnespråket. Sånn, hvis du hadde kjent personen bak kamera, så jeg 27, men whatever. Hei sånn dere, Susie her, og velkommen tilbake til Star Stable. Vi tilbake på Vingården, hvor vi skal fortsette med nye oppdrag. Og vi har selvfølgelig mange andre oppdrag å ta en titt på også. Men jeg prøver å konsentrere... Og vi prøver å konsentrere oss om Vingården denne gangen, men vi har også den veldig viktige meldingen fra James, som jeg faktisk vil prioritere neste gang. Og så vet jeg at det har kommet noen nye hester, litt forskjellige. Jeg har jo også sjekket applaus av hestene, men du må være level 11 for å få kjøpt de, så vi kan ikke gjøre det helt enda. Men jeg vet at de nye... Er det Welsh ponyene? Jeg er litt usikker. Det er en tilgjengelig i Fort Pinta, og da er den mest sannsynlig på level 1. Så, ja. Neste gang så kommer vi til å gå ned til Fort Pinta og ta en titt på hva vi kan gjøre der. Og da selvfølgelig James, veldig viktig melding. Men, i dag skal vi konsentrere oss om Vingården. Så skal vi se, hvem var det vi begynte? Ja, det var den hesten med utropstegnet. Det begynner vi med. For den ser veldig ut som den hesten som den veldig onde mørke rytteren rei på. Kan, hæ? Hvem er så du da? Den hesten ser kjent ut. Har du ikke sett den et annet sted i det siste? Den ser veldig spesielt ut. Den ser veldig spesiell ut med den glinsende svarte pelsen og måten øynene ser rett på deg på. Det går kaldt nedover ryggen din. Vent, det mystiske glimtet! Det er det samme glimtet som slo deg da den maskerte rytteren kom til Moland og stjal eierskapsdokumentene til Thomas. Til Thomas? Du må spørre noen om hvem som eier den hesten. Det føles at det kan være denne Sabine, men skal vi se, hvem spør vi? En eller annen bak stallen her, eller ved siden av? Hallo, hallo! Vet du den mørke hesten som står i stallen? Hvem eier den hesten? Hva? Hva? Eieren hans heter Sabine. Hun står rett der borte. Hun er ganske ny her. Kom hit for en uke siden, tror jeg. Jeg husker at Linda viste henne rundt, så det må nok ha vært Lindas siste dag her, for øvrig. Linda er jo ikke å finne, men ok. Lurer på hva som skjedde med Linda. Jeg har ikke sett henne siden. Siden Sabine kom, eller Sabine. Blir det Sabine på norsk? Sabine. Litt usikker, du har sett. Tell oss mer! Om hun har vært ute og re her om kvelden? På Moorland? Jeg aner ikke, spør henne selv. Virker ikke litt rart å være ute og ri langt ut på kvelden? Jo, det var for så vidt midt på dagen, men... Vi sier at det var på kvelden. Skal vi se da, da får vi finne hun veldig hyggelige Sabine. Ja, se her har vi henne, ja. Hallo, er du Sabine? Hæ? Hva? Jeg har absolutt ikke vært ute og ridd langt ut på kvelden. Hvem er du forresten som kommer her og stiller dumme spørsmål? Unnskyld, hva er det du sier egentlig? At jeg var moren ditt? Og hva skulle jeg gjøre på det patetiske drittstedet? Oi, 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 oi. Når det er en fin ridebane her. Vet du hva? Du trenger å lære å oppføre deg rundt andre folk. Det er noe sikkert. Du oppfører deg som om du 5 år gammel. Spar meg med det kvalme barnespråket. Sånn, hvis du hadde kjent personen bak kamera, så er jeg 27, men whatever. Herre fred, hun var jo koselig. Og nå spør du meg om ridebanen også. Fytte katta, du er utrolig. La meg være i fred, ok? Hvis du absolutt må plage noen, gå til stalljentene. Jeg vedder på at de lengter etter å høre hva du har å si. Oi, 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 noen har et attitude-problem. Men ok. Altså, hva? Ja, Tyra, hun Sabine, hun var jo kjempekoselig, må jeg si. Men var det en ridebane her, forresten? Ridebane? Du visste ikke om den? Den er rett her borte. Du burde prøve den. Ja, nytt løp. Det trenger vi. Ups. Vi prater mer med deg siden. Ja, men se her. Hallo, hallo. Er du ridebaneansvarlig, Pauline? Hei, vil du bruke banen? Vær så god. Jeg vil se på.
Jeg ser på, ok. Jeg heter Perline, forresten. Ok, da prøver vi Siverglade Ryttersenter sin ridebane, da. Okidok, vi fikk bronse på første forsøk, så det er ikke så gærent, men vi må få et minutt og 70 sekunder for å få sølv. Hva gjør Sabine her? Åh, det mennesket der altså. Alright, Pauline, det var kjempemorsomt! Superbane, ikke sant? Jeg er ganske stolt av den, faktisk. Jeg mener, den er ikke min eloe, men du vet, flink til å riden og alt det. Jeg har vært på noen av de andre banene i området, og de kan rett og slett ikke måle seg med denne. Jeg vil ikke høre snobbet ut eller noe. Jeg er bare takknemlig eller noe sånt. Ha! Noen ganger klarer jeg ikke å være stille. Uansett, det var fint å treffe deg. Vi ses, Saga! Vi ses! Vi har gått opp i level! Fantastisk! Hva er det du vil da, Sabine? Eller Sabine? Det var kjempebra. Du, jeg tenkte den praten vi hadde tidligere. Vi fikk en dårlig start, fikk vi ikke? At det var... Du... Ja, du skjønte det du også, kanskje? Jeg tror jeg følte meg litt truffet eller noe sånt, fordi jeg er ny her. Er det for mye å be om en liten tjeneste? Den sitter langt inne hos meg, men kom igjen. Kan vi starte på nytt og bli kjent med hverandre? Greit. Ja? Så hva heter du? Saga? Hei, Saga, jeg heter Sabine. Venner? Vi er ikke helt der enda, men vi kan begynne et sted, ja. Hun har en eller annen tanke her. Jeg liker det ikke, men vi får se. Virkelig, du vil bli venner? Oh, tusen takk! Vi kommer til å ha det gøy sammen. Gosh, jeg er så glad for at det ordner seg. Så hva gjør du nå? Kjenner du forresten Justin Moland, eller? Ja. Gjør du? Det er fantastisk! Hva er det du prøver på nå? Ok, så jeg har dette brevet her til Justin fra en, skal vi si, ukjent slektning. Han må få det. Men som du vet, jeg er ikke så kjent i landskapet utenfor godset, så jeg tror ikke jeg finner veien tilbake hit hvis jeg gikk meg vill. Du er lomkjent i morgenen, ikke sant? Hva? Ridet sammen? Nei, jeg kan ikke bli sett der borte. Jeg mener, jeg kan ikke bli sett der på grunn av statusen min. Jeg må holde meg til mer elegante områder, skjønner du? Jeg er sikker på at du forstår. Dra til Målen og gi dette brevet til Justin. Ok. Noe sier meg at jeg ikke har lyst til det, men jeg må sikkert gjøre det uansett. Men da... Skal vi se, vi har jo fortsatt ting å gjøre i mål... Nei, ikke i målen. På vingården, men dette oppdraget her hørte såpass spesielt ut, så... Vi setter kursen mot målen. Hei, Justin! Vi har et veldig viktig brev til deg. Heisan! Lenge siden sist! Et brev til meg, sier du? Fra hvem da? Det går bra på godset. Det er bra. Du må ikke føle deg presset til å komme tilbake hit inntil de klarer seg uten deg. Ifølge det... Jeg har hørt, er de kanskje desperat til hjelp siden hun Linda forsvant? Ok, så jeg bør vel åpne dette brevet da. Vent litt, dette her, hva er jeg? Jeg vet ikke hva jeg... Vet du hva? Jeg må dra umiddelbart. Dette brevet, hvis det er sant det som står, Hør, jeg kan ikke bli her. Du må si til min far at jeg har dratt på en reise. Kan du gjøre det for meg? Det er bestefaren min. Dette er kjempeviktig. Si fra til Thomas med en gang. Ok. Ok. Det skal vi få til. Det hørtes da litt forhastet ut, men ok.
Jag vet inte, oh, Thomas står utanför stallen den gången. Hallå Thomas. Vänt, vänt, vad säger du bestefar då? Detta kan inte vara sant. Åh nej, inte låt det ske. Justin må inte möta sin min. Detta är ille. Detta är verkligen ille. Hæ? Vad har vi gjort gärt nu? Nå, nej. Nej. Vad som sker? Vi måste stoppa Justin. Det är ingen tid att miste. Hæ? Att det var, sa du? Okej, vi löper igår då. Ja, du tog det ju väldigt roligt. Jag antar vi ska tillbaka där om. Ah, han är inte här. Hammes! Han är inte att se. Det sker inte. Han är borta. Sönnen min är borta. Jag kan aldrig tillge mig själv för detta som har skett. Aha. Fortell meg mer, hva som skjer? Sabine ga deg brevet, sier du? Jeg liker det ikke, ikke det helt tatt. Ja, selvsagt vet jeg hvem hun er, og jeg vet hva jeg syns, og alltid kommer til å syns om henne. Hun er en snik, en giftig slange. Det er hun. Hun har plaget familien min alt for lenge nå. Hva sier du? Vel, det er interessant at du tror at Sabine er en maskert ritter som stjal eierskapsdokumentene mine. Jeg hadde ikke tenkt på det selv. Jeg trodde alltid det var noen fra GED. Det gir fullstendig mening, for den jenta har en eller annen skjult agenda. Hør, kan du ri bort til godset og finne ut mer om dette? Vi må finne ut hva... Vi må finne ut så mye vi kan om denne jenta. Da går vi tilbake opp til godset igjen, da. Hvem prater vi med? Prater vi med baronessen, kanskje? Ja. Det gjør vi faktisk. Baronesse, vi trenger veldig mye hjelp akkurat nå. Sabine? Nei, hun dro av gårde med hesten sin for en stund siden, utstyr og alt. Det virker ikke som hun kommer tilbake. Rart, siden hun nettopp betalte en hel månedsleie for stallplassen. Mhm. Vil du vite mer om Sabine? For å være ærlig så vet jeg ikke så mye om jentene som løper ut i stallen. Jeg vet navnet deres, men det er så langt hukommelsen min... Eller, skal jeg si, interessen min strekker seg. Vent litt. Justin, sier du? Beklager meg. Han dro for å møte sin. For å møte min. Hans. Er dette en spøk? Hvis det er det, er den ikke morsom. Nei, det er ikke noe spøk. Hvem enn nå han har dratt for å møte? Du må unnskyld meg. Jeg trenger et varmt bad umiddelbart. Godfrey! Ok. Du virker som en kjekk ung person, Saga, men sannheten er at en dame i min posisjon har viktigere ting å gjøre enn å gi drøde jobber til hver bilige lakei som trenger et par skillinger. Å, beklager da. Jeg har allerede en assistent, og hun viser seg jo i nok trøbbel for meg som det er. Tilgi meg, jeg mener ikke å være frekk. Jeg har bare ikke tid til å ta meg av flere lakeier akkurat nå. Du finner en annen lakei ved stallen. Lakei, det høres da veldig voldsomt ut. Altså, overfra og ned type innstilling. En trøblete venn av assistenten jeg nevnte. Ta deg en tur og snakk med henne. Kanskje dere to kan underholde hverandre og holde dere vekk fra mine saker. Ok, det var da voldsomt. Hallo, Alex! Saga, hva sa jeg? Jeg visste at vi kommer til å møte hverandre igjen. Det hadde du helt rett i. Så baronessen sendte deg vekk også. Noe foregår med henne. Hun har alltid vært litt prippen og hovmodig, men nå tar hun kaka. Skikkelig riksmannsproblemer. Check. Hvis hun vil at jeg skal holde meg vekk, ja, så skal jeg holde meg vekk. Men jeg er glad for at du er her. Kanskje du kan hjelpe meg? Jeg er på spor av en gammel rival av meg, en rytter ved navn Sabine. Jeg har hørt rykter om at hun og vennene hennes har kommet tilbake til øya. Dersom det er sant, står flere ting i Gjørvik på spill. Men etter hva jeg kan se, så har vi faktisk ikke mer tid igjen til å fortsette med Alex, men jeg har på følelse at dette oppdraget her er så ekstremt viktig, og jeg sa vi skulle gå til Fort Pinta neste gang, men vi må fortsette her. Og så skal vi ta Fort Pinta neste gang. Det blir sånn, jeg kommer bort i oppdrag som bare blir mer og mer spennende, og så blir de andre liksom litt kjøvet vekk. Men da
fortsetter vi med Alex i neste episode, og så forhåpentligvis kommer det ikke noen flere oppdrag som stanser oss fra å dra til Fort Pinto og hjelpe James med det veldig viktige greiene hans. Så ja, dette kan jo bli veldig spennende å se hva som skjer videre, for Justin har bare dratt av gårde til en eller annen bestefar, og tydeligvis Sabine er koblet til denne personen, og Thomas ble helt fra seg når han fikk høre at Justin hadde fått et brev fra bestefaren sin, og ja da! Noe sier meg at vi har mye å se frem til, for det er tydelig. Så folkens, hva synes dere om dagens episode? Det var tydelig at det snudde veldig fort, på en måte. Det gikk fra rolig og avbalansert til veldig intenst på slutten der, så som sagt, jeg gleder meg allerede til neste gang for å se hva som skjer. Og det kan bli veldig spennende å se hvor Justin har dratt. Eller, vi får sikkert ikke finne ut av det med en gang, men noe sier meg at det ikke er bra i det hele tatt. Så det kan bli veldig spennende neste episode. Så tusen takk for at dere tittet innom og så på denne episoden her. Hvis du likte den, gi meg en tommel opp. Del den gjerne med venner og bekjente. Og abonner gjerne på kanalen for flere episoder og andre spill jeg har på kanalen også. Og så ser jeg dere neste søndag for fortsettelsen av dette spennende oppdraget. Ha det!